Ja, da er det sånn at jeg skal spille en vals, og det er god gammel sviska Elin, vet du, drømmen om Elin. Og den velger jeg å spille bare instrumental, men den er fin å ha på bakgrunnsmusikk. Hvis den skal ha på arrangementet, så den tar jeg her i C. Så kor av drømmen om Elin.